Yes, hallo igjen, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvind, og i dag så er vi tilbake med en ny adventure map. For dere vet jo selvfølgelig at jeg digger sånne adventure maps som det her. Og i omgangen her så heter mappet Hva var det? Eller What was that? Så reglene er ganske simpel. Du skal basically bare huske det første rommet som du var på, og så kommer det et spørsmål som du skal da svare på, så har du da en del valgmuligheter som du kan da velge mellom. Så, ja, vi tar egentlig bare å kjøre på, starte. Psst, come here when you have looked at the room. Ok, så skal vi se oss litt rundt her. Her er det en stol med noen banners over. Det er stormbrick, lampa, basic greier. Ok, supert. Skal vi se, og da skal spørsmålet er, hvor mange banners var det her? Og det var 3 stykker, var det riktig? Ja, det var riktig, supert. Ok, da går vi videre til nummer 2. Ok, det er en annen vil gjøre hjørnet her. Det er fence, det er slabs, oak wood, sang, villager, potet, gulrøtter, det, torches. Ok, da tror jeg vi er klar for å gå inn. Hva var det som ikke var i rommet? Anvil var der, en fakkel var der, wooden planks. Det var ikke, det var slabs og wood. Og fenstaden her som gikk data. Ja, det var det, supert. Ok, Harry's Garden, Herbert's Garden, Henry's Garden og Harold's Garden. Ok, så du har lilla, rød, oransje og hvit. Lilla, rød, oransje og hvit. Ok, Harold's Garden, what type of flowers? Ok, tror du virkelig jeg husker hva Harold hadde, eller? Tror jeg husker hva Harold hadde? Nei, det gjør jeg ikke. Peppis hadde jo alt sammen, men jeg tror kanskje det var white, da. Det var det ikke, det var ikke hvit, ok. Men Harold's Garden, skal vi se, den hadde da peppis, og en, er det hvit? Er det hvit eller purple? Ok, vi kjører på, hvit eller purple. White tulip, da er det hvit, nei, er det hvit? Jo, det er hvit, ikke, ja. Nei, vi gikk jo nær i sted, var ikke hvit, da. Var det Harold's? Så ikke vi på Harold's nå. Harold's Garden. Og det er hvit, ikke, ja, hvit. Nei, her er hvit, ja. Hva er det her for da? Det er purple-ish. Her er i alle fall, her er oransje og rød. Ok, så det er ikke oransje og rød. Det er pink, ja da. Det må være pink, altså. Det er pink. Ja da, supert. Ok, Joe's Monument. Hvor har en sånn endstone-greier. Joe's Farm har poteter. Joe's Pet har gris. Og Joe's Pedestal har bone på seg. Ok, bone, en potet og gris. What was featured on the top of John's monument? Det var bein, vet du, det var bein. Nei, søren, det var den der Edson, vet du. Jeg husker det, vet du. Åh, de to første var jo superenkel. For det her var jo selvfølgelig pedestalen som jeg gikk inn på. Det her er da monumentet hvor det har den der, hva heter det egentlig? Heter det endstone brick? Ja, de gjør sikkert det. Ok, men yes, vi har to hester her, fire hester her. Den der høyballa, fence og bare stairs og slabs. Ser ut som slabs i alle fall. Ok, så vi har fire hester her, vet vi, fire hester. Ok, how many bales, hvor mange, bare tullet med meg, altså bare selvfølgelig, det er ikke telt da. Siden det var så mange, så tror jeg faktisk det var 11, jeg tror det var 11. Nei, det er sikkert 12, jeg er garantert 12 sikkert. Åh, kom igjen, Fredrik, du må bare huske alt det der. Uff. Ok, så vi kan telle dem av. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok, så det er 9 stykker her. Det er greit. Da vet vi det neste gang. Ok, skal vi se her nå. Dette tror jeg kan bli litt vanskeligere. Vi har... Nei, jeg har ikke mye å telle kyllingene da, altså. Jeg har mer lyst på spørsmålene, egentlig. Men vi har 4 kista. Vi har 4 anvils. Nei, 4 furnace og 2. Vi har 2 snø på toppen. Vi har 1, 2, 3, 4, 5 kua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 av det. 1, 2, 3, 4, 5, 6 av det. Ok, hva er spørsmålet? Hvor mange? What was the most of? Det var chickens, for det orket jeg å telle. Nei, var ikke det riktig? Var ikke det riktig? Jeg trodde det var riktig, for jeg orket ikke å telle kyllingene, for det var så mange av dem. Det er griser, tror jeg faktisk skal. Det ser ut som det er griser. Det må være griser. Pigs. Ah, yes, det var riktig. Ah, super, det var riktig. Kjempebra. Ok, Bob's Amazing Spectral, Overweight, Mega Home of Fun. Hvor vi har en villager, vi har en dead bush, en bush. Torches, vines, vi har
Gravel, Corsair, nei, Gravel. Nei, det var ikke Gravel, det var Dirt, Corsair. Vi har granit, og så har vi... Er det bush? Ok. Er det noe med på toppen? Det er det ikke. Ok, da tror jeg er klar også. Hva var det 6th World of the Sun? 1, 2, 3, overrate. Nei, og jeg feiler jo på absolutt alle sammen nå. Å herregud, jeg husker jo ikke. Det som seriøst, de tenker på seriøst. Alt det jeg ikke tenker på. Åh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det var home. Home, vet du. Yes, da, ok. Nå må vi huske på alt sammen. Ok, nå skal jeg overse noe i det hele tatt. Men som sikkert det kommer et spørsmål som jeg ikke tenker på i det hele tatt. Ok, skal vi se. Her har vi lava cube. Vi har det. Vi har kake. Vi har en. Vi har 2, 4, 5 kuber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bobsmell and pit for racing mouth from animals. Så har vi, jeg stjer alt det her, en 20. En 20, vet du. Jeg tar alt det her, det er souvenirene mine. Souvenir, ja da. Ok, hva spørsmålet er? How many slots of the chest did gold nuggets take up? 64. Nei. Tuller du med meg, for et så dumt spørsmål. Jeg tok jo absolutt alle sammen, og nå må jeg gå gjennom absolutt alle sammen, for jeg tok... Nei, du er seriøs! Så vi kan da også prøve med 13. Og det var riktig, ok, det var 13 som jeg tok den fra, selvfølgelig. Jeg sa at jeg skulle tenke på absolutt alt sammen, men det gjorde jeg ikke, selvfølgelig. De var jo så utrolig smart. Ok, skal vi se, vi har 1, 2, 3, 4, 5 her som... Brenn. Der tror jeg kommer til å bli klart. Ok, jeg vet ikke hva som skjedde der. Vi har 1, 2, 3, 4, 5 netherracks som brenn. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 som er smilefjes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok, hva er da spørsmålet her nå? How much yellow wool was used to make the smiley face? Selvfølgelig, jeg tenkte på at det kommer til å komme sånn hvor mange netherracks var for å lave deres smiley face her, eller wool. Selvfølgelig, jeg tenkte på det. Hvis du har 8, så jeg tror kanskje mest sannsynlig det er 30 stykker, altså. Det er ikke 30 stykker, altså. Det er så nærme. Ok, så da tar jeg en valgest. Jeg tar bare og skyter et skudd i mørket og ser at det er 28. Nei, kom igjen da, kompis! Kom igjen, nå kan det bare være 28! Herregud, jeg orket å springe tilbake! Å, herre Jesus fred Gud på korset! Så da er det 26 da! Selvfølgelig, den siste! Of course! Ok, skal vi se da. Nå må jeg, så seriøst, nå må jeg si det bare igjen, men jeg må sette seg på absolutt alle sammen. Skal vi se, det er to anmeldelser her, tre blue carpets. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, sånn her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5. Så vi har 5 diamanter her. Og så har vi 9, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27 diamanter der. 2 er i matte, for dere kan spørre om hvor god jeg er i matte. Så har vi 27, 28, 29, 30, 31, 32, 32. 33. 34, ja. 35, 36. Jeg er sikker på å spørre om noe blir diamanter. If you had an iron pass, how many diamonds could you have taken? 34, 34. Hva? Jeg husker ikke. Hva er det? Jeg husker ikke. Det må være, ok, skal vi se. If you had an iron pickaxe, how many diamonds could you have taken? Ok, så det var 5 stykker der. 5. 28, 29, 30, 31, 32. 32. 33. Søren altså, hvor dårlig jeg er. Herregud, hvor dårlig jeg er. Det er seriøst flaut av filmen her nå. Jeg er så dårlig. Fy søren. Skal ikke bli noe innenfor matte, ass. Det skjer ikke. Jeg hater matte. Det er seriøst sykt, altså. Ok, men hvis jeg hadde en iron pickaxe her nå, så kunne jeg plukket opp 32 iron her. Hvis jeg hadde en iron pickaxe, så kunne jeg faktisk ta den på den her også. Og den her, så det blir bare egentlig totalt... Nei, kunne jeg ha tatt det egentlig? Det er litt sånn rar spørsmål. Jeg tror det var ikke 28, det kan ikke være. Jeg tror det heter 20, ja. Yes! Yes! Så jævlig bra! Congratulations, du har fullført 10 leveler. Super checkpoint. Ok, så det er mer, altså. Det er mer, det er stilig.